Oh, ja. Du det er bare... Det er den om pæren her. Åh, jeg prøver å finne den om pæren. Hva er den her? Han har steket! Jeg ligger helt ned. Jeg er jævla dårlig spiller. Holy shit! Helvete på fettsäker han var den jävla barn. Vad tog ni med att bryta? Det är grött helvete. Vad rolig jag är. Helvete. Skru den på ben. Ja. Det står jo ikke her om... Er det ledige plasser nå? Her kom du rett hit. Jeg måtte stå og vente lenge. Står det 32 eller 32, eller står det... Åh, jævla det er skit. Vi har tatt objektiv 8. Det går ikke an å stinke så jævlig dårlig. Vær så satan dårlig. Helvete! Watch yourself! Yes! Ronny, hæ? Ronny, er det 32 av 32 nå? Ja, det er. Det står jo. Ja, for det står ikke om du er i kø eller ikke. Hva står? Jeg står bare loading game, og så står det ikke. Ja, du tar det. We are losing objective. We have lost objective Edward. Good job. Det her loading game hos meg, så jeg vet ikke om det er... Da marsjen jeg vil, så er det... Trenger ammo! Helvete, seriøst!
Ifla du faen ikke til å klø seg ræva med. Grab that ammunition! Er det fortsatt fullt på serveren? Take that ammunition! Ja, for det får ikke opp noe her om man har... Altså, det står bare loading game, men så skjer det ikke noe. Så den må bare låse seg, for jeg kan ikke gå tilbake eller quit heller. Det står ingen Q eller noe som helst. Nå runden over. Ja, men det har kommet opp om du i kø, eller så det jo alt i orden. Ja, det er nesten så irriterende, altså. Jeg har opplevd det her da. Det er klart, det er veldig mye sånn halvferdig her. Ja. Det er litt sånn der beta-følelse. Mhm. Der, nå skjer det noe her, skal du se. Ja, nå skjer det. It is happening. Hvor er han? Nei, hvor faen. 34. plass. Jeg har ikke noe bedre. Respektabel plass, Ronny. Ja, men i hvert fall ikke helt nær. Nei. Viktig understrekk. Ja, kom inn midt i det der. Skruises. Let's go. Kan det gå med å flyge nå? Han vil show. Teamet vil vise. Alt sett fast. Kringkast. Start. Jeg vet ikke det, jo. Går ikke det hele tiden? Nei, jeg startet den bare opp nå. Sånn, jeg kringkast deg også. Jeg har jo glemt best av å gjøre det. Jeg kringkastet det. Vi ser på hvordan de forskjellige vinklene er. Det gir seg fint. Hane funker enda ikke. Åh, det irriterer meg. Du kan ikke kjøre tanks i hvert fall på det her. Jeg kan kjøre en drit. Merske! Merske! Ja, jeg må bare... Hæ? Merske! Jeg må bare hoppe ut. Ja. Jeg tar det. Motherfucker! Jeg kan, Thomasen! Jeg kan jo se. Sjuhundre bæsj! Det er ikke sjuhundre bæsj! Kan du se? Hvor er bæsj? Nå er det der jeg døde. Hvor brei! Hvor er han i verden? Faen, det er jo ikke der! Jeg er på tur med å se. Ja. Vi er løsning objektiv George. Faen i helvete! Elsik, jeg prøver ut en ny tanks her. Han var ikke helt sånn... Au! Thanks! Jeg møtte en flammetast. Au. Få se. Ja, han får en slange mellom C og... C. Kom på deg, Nilsen. Godt gant, da. Thanks! Ah, jeg ble snipet!
selvfølgelig kom det en S-scooter bort der. Det kommer en brandfyr. Nei! Ja, det kommer masse folk bakom og... Skuta, vann er en. Jeg har vært... Bra lura ut mot det, ja. Losing objective Charlie. Hallelujah, multi kill. Yeah, you've taken objective George. Okay. Det var, jeg fikk i hvert fall det her. Nei, jeg er ut. Jeg kjør tanks. Trenger hjelp på B. B? B. Er du dødt da? Nei, jeg var ikke reviver heller. Nei, jeg var en annen person her. We have taken objective Duff. Det var mye action på det der. Ja, kommer opp. Faen! Fuck me! We have lost objective Duff. Crap ass. Twat.
skjedde så mye. Satan, hvor de skulle smelte! Helvete! Ja, får ikke ta nå. Ja, jævla by, ja. De er der på like min stor stakka. De springer ut. Ja. Soldat, da drüben! Nei, ja. Faen, ja. Jeg står på, jeg er på ben. Helvete, hva er det? Jeg er på ben. Hei! We have taken objective Edward. Helvete, faen! Burning! Gud, du var død 12 sekunder før! Det koset du deg. Yeah! Satan! Helvete, han var midt i det hele tiden, satan! Er det folk her, Torben? En gang jeg spunet, så er det en gang jeg matet. Det kommer ikke fra E, jeg lurer på om vi skal lure oss ned dit. Hvordan han syns? Prøv det. Jeg er på B. Jo, B. Jeg tenker så jævlig. Yes! Vi lurer oss ned på E. Ja. Nei, det er sånn at han er en dårlig siktmodus. En tålent state. Nå blir det så snart at du er så gjemt deg og prøver for helse. Får du si at? For å få at du kan få helse, men du kan ha deg ikke til deg så lenge. We have lost objective Charlie. Fette fast. We have taken objective Edward. Yeah. Go, go, go. Must see her up. Absolutely not. Ow, that was a stop. Den streken. Du vann. Jeg var på å se. We are losing objective Edward. Hva er det jeg, ja? Hæ? Gjør det. Det er på 13 igjen. Du har tatt ut en bom. We have taken objective Freddy. Jeg skal bare gå gjennom det her. Nei, det funker jo ikke for meg. Nei! Åh, hvor er det lov å gjøre på det her? Nå sprenger han i land. Han hopper ut av båten og sprenger i land. Ok. Se. Ok. Ja, gjør det. Så her, en mark. Oh,
Vi er losing objective dark. Hold det opp. Hold det. Vi tar jo det opp. Ja, vi hoppet til en armad. Au! Hva var det? Jeg på sted. Thomas, er du på du på noen slags kit? Ja, vet du, skal jeg ut og fly, jævlig mann. Er noen som gjennomfly meg? Jeg kan. Nei, jeg glemte det. Det er ikke det som skjer. Du skjøpte kan du merke det da, Robin? Jeg kjører med det. We have taken objective Charlie. Halfway there, the enemy has the upper hand. Språket, nu är du ju på live-tiden. Ja. Jag är helt klart med sån modig. Jag ska hjälpa dig. Ja. Han har stängt i helvete. Jag kommer. Jag vet inte kan det. Au, jag var så snöjpa. Medik! Medik! Thomas, det ligger en kar rätt upp med like våres. 10 meter unna oss. Jag är kämpig som ska göra det här. Jag kommer i dagstället. Det er bra, men jeg sliter på å vende meg til det siste. Vi er losing objektiv Charlie. Jeg har ikke et sensed loader. Das ist ein feindlicher Sturmsoldat!
Det är en kiss här fast. Ja, han är där, ja. Han är där. Wow! One point! Du går på E. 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 Hä? Håll vän. E. Jag går på med E. We have lost objective Charlie. Men de tar om igen och skjuter det flyet. Oj, oj. Åh, oh, det We have taken objective Edward. Jag har hittat det. That's shit. Där. Only in that bit. Yes. Där. We have lost objective Duff. Det är med granater i lomman. Det gör det. Han stannar upp, han bara fan, vem är det? Han var så han. Ja, stod med han. We have taken objective Duff. Is it the mutter da borta? Helvete, han er fort å kan den der som er døde. Den din, ja, du kan gå inn døra på baksiden. Det er som han fant seg ned. Helt av, det er noe. Ja, en står i hjørnet der som er døde, inne i selve firkanten. Var det artig at du skulle hatt på deg den målen under det her, da? Jeg har jo blitt kjempe ut, da. Nya mål 3. Vad är det som är? Nu flyger mitt måten. Du är... Nånne? Du har kommit till benlack. Jaha! Det är så hatt på den där blodtrycksbålen, men du. Hahaha. Hvis du spiller det her, Anne. Tank. Opp til det. Opp mot C. Hva er det der med skutt? Sitt i rampen! Ja. Ah, fuck meg, faen! Ah! Jeg hater sniper, og hvis noen bare knerter for meg.
Fy faen, på et skåd vi er. Vi er topp 5. En mongo i veien, ta! Jeg revive. Jeg split. Jeg prøver å revive. Du, Nils, du får du utsatt hell der du sto, ja. Jeg prøvde å revive deg, men det gikk ikke an. Nei, jeg vet ikke faen hva jeg må, hvertfall borte. Borte. Slapp meg veggen, takk, jeg visste det. Kjenn! AAAAI! Det var jo meg. Det var jo meg. Torben! Å, herregud, nå har du tatt deg nede også. Å, satan. Torben, det var jo... Helvete! Hvor er det her? Satan! We have taken objective Charlie. Au, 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 au! We have lost objective apples. Nå er ikke aktivert. Ikke aktivert, ikke. Det går jo aktivert, ja. Vi har valgt å funke. En trooper kit er tilgjengelig nær din lokasjon. Det blir opp på den, men. Thanks. Oi, oi, terrenget. Jeg er lei av de sniperene. De er faen meg, og satan, hvor mange sniperer har tatt med dem. Vi må ta ut tanksene, alle sammen står med sår. Nei, vet du hva, altså, det er faen meg kun sniperer som holder på å skyte oss nå. Ikke begynne! Vi er losing objektiv dark. 3, 2, 1, nu! Skal jeg tenke her? Ah, fuck! We have lost objective duff. Masse bort der. Faen! Nei, ikke så... ikke... Faen, tar duff. Dere kom på meg. Hva faen er det bare? Oi, oi, oi! Tanks da. We have taken objective Charlie. Ai, ja, da. Ai. Tjo. Så er det på hjelp. Helvete.
Nei, vet du, far, så det her det var jo han. We are losing. Ta på ingen så bra vi gjør det. We have lost objective Freddy. Oh, come down the hopper. We have taken objective Duff. Maska, ja. Hvor går jeg? Hva var det for faen det? Det er ikke det. Det er jævlig her. Her er vi vant. Det er bra. GG! Ja, bra rundt her. Veldig bra. 49, det er. Nå er jeg timen fornøyd med det. Det er rimelig heftig da. Skådet vårt har de 4-5 beste plassene. Ja. Du panser! Legg til skyttet. Så fint. Så. Ja, ja, Ronny! Og Torben. Nei! Ja, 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 ja. Best, best, best. Enemy killed. Yes, yes. Det var godt å få litt poeng der. Level 17. Det var 10 panser, hæ? Åh, så det her det skal være hver runde. Ja. Åh, nydelig. Hvis vi kan like. Øyvind, har du fått en spiked klubb? Nei, jeg har vel bare shovel og klubb og combat knife. Ja, jeg har plutselig fått spiked klubb her. Ok. Har du hatt den i dag? Nei, jeg har ikke sett den. Nice, få panser. Så den. Mask 1. Faen, jeg er så lag. Ja. Mask neste, ja. Før det ikke å smelle. Nå er det nærmere å se. Plutselig er det hardcore, vet du. Alle er fremme. Åh, fuck. Se. Har vi se? Gå rundt. Det er det. Hopp, hopp. Det er jo at den er ikke snart. Det er jo ikke. Det er jo ikke. Det er jo ikke.
Alternaten, revive. Det är massa folk där va? Jag spånar så har jag 2 stycken av mig. Halleluja! Här! Er hjälper för dig! Och bara en lätten, vi går runt. Fan! Helvete, det är en fyr där. Klart inte jag, jag bara mosar runt. Är det något sådant genomplivning? Ja, hur du är där? Jag ligger här uppe med tåget. Jag är på C. Helvete, satan, svarte, fan, fan! Helvete, åh, sikter vi begge samme veien. Jeg spudder jo akkurat. Åh, nu tar de B, nu tar de B. Munition. Håll han an att vi har tagit den. Vi ska gå ut i bara. Åh, han har röda 3 stycken. Vi har tagit objective butter. Har du alfa? Dit här, dit här. Ja, men det var ju första plaget där med. Oh, they fucked me! Wow! Ah, man. Yep. Satan, den gass. Jag hatar det. Vad ser man då i kjön? Jag fan är kast gass. Hela flamma. Au! Det var det jag trodde. Bra, runt, okej. Det var 10 minuter. Objective Duff. Helvete. Nei, satan! Så må ta det, asht! We have lost Objective Edward. Ja. Du går på. Gå da på Nilsen. Hvor er den her, skal? Ja, jeg dør. We have lost Objective Edward. Det er ingen som er med deg. Jeg er medic selv, da. Jeg er medic, men jeg tror jeg er langt uten. Jeg har merket. Men han stikker. Å, jeg merket. Her, jeg har en bisschen munition übrig. Jeg kniver meg i baken. Du går her. Kommer ned. Åh, fuck me, for meg! Helvete. Ikke si at du ikke sa noe. Helvete, og så tok han meg også! Ja. Det går ikke an. Han har ikke forstå meg, og han tror du han er fornøyd med seg selv. Ja, det tror jeg nok. Tok han alle sammen. Jeg kniver, ja. Han sa jo, og det går ikke. Hva skjedde? Hva
fuck me! Here, pressure munition! We have taken objective Duff. Helvete gass. Ja, si det. Vet du ikke hva han gass med? Ja, det er våres gass. Rett og rett. Vet du hva han ikke vet? Gjør det! Hæ? Vi tar alle måter og bomber hvis det helst ikke. Gjør det! Kom igjen! Ja, det kan vi godt gjøre. Vi gjør det. Vi gjør det. Vi gjør det også. Få ned på den der IKO. Jeg har armor her. Det er en fyr bak den. Vi tar dem. Ja, jeg har ikke tenkt på alt jeg kan ikke. Det er en dude her, jeg tar et kniv av. Fuck me! Jeg har mortella de også, overalt. Så er vi klar. Ja. Det er bra. Du tar jo det også her. Ja, vi tar det. Det var ikke så bra med transikt. Heldig. Jeg tror det. Det er så mye masking her. Kom igjen her. Nei, men du, det er mange på det. Der er Torben, snu Mortar mot det. For David. Det er på bom. Det er for daddies. Det er for daddy. Vi er losing objective Duff. Nå får du si meg at det er starten av folk. Hva sa han? Åh, jeg står ikke igjen på det. Masse morter, du jævla! Ja, jeg hater den. Vet du, jeg tror hele, vi ødelegger. Den der jævla det gassen som vi driver og kaster på oss selv. Ja, vet du hva jeg tror da? Men det er kjent, det er tungt! Herre faen, det går litt. Det er jo sånn gass uansett hvor du går der nå. Nå får du på en hotmask, da. Nå får du på fett, da. Nei.
jeg vet jo hva, så det her er latterlig dårlig av oss. Kommer det en mortalfyr der? Vi blir overkjørt. Mhm. Hardt. Ja, vet du faen, jeg synes det var dårlig samarbeid på dette laget. På det andre laget? Ja, altså, de andre laget. Faen. Men vet du hva? Drit i den. Få heller på B. Tar vi A. We have taken objective butter. Ja, tror vi gjør det. Er det. Han fikk det. Ja. Så jævlig. We have lost objective Edward. Our armored train has arrived. Armored train. Hvor faen er han der? Vi har taget objektiv apples. Hæ? Hva? Hva da? Åh, jeg dør, jeg dør. Vi har munition for deg! Hæ? Tror du har vi masker på meg? Jeg gasker igjen, det må gjøre noe med det. Det blir lettere å vette når det blir kortere. Hva som er fiendegass, og hva som er vennlig gass. Helvete her. Kom igjen, bakke, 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 bakke! Å, så skutt i kjeften av i hagel. Jævlig bra. Uff. Har mediken av den haglet? Nei. Hvordan klasse er haglet? Vær så god, ja. Nei, faen, ja. Åh, han er ikke dum. Nå skal vi egentlig bare få... Åh, det er det. Ja da! Det er rett at vi spåner, Anders. Vi skal bare ta de andre slaget. Vi har munition! Jones, I've two! Ow, ow, ow! Revive! Yes, munition! Det er jo alle mann, jeg kommer til å gjøre det. Kom, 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 ja. Nilsen, da er vi i samme båt. Du, det er faen, skal vi bare henge her, eller skal vi gå etter det? Ja, det er ja, du bare hiver. Hei, mann! Kommer, kommer ut, kommer ut! Ja, det gikk jo ikke bra. Hvor du er, Torben? Hello. We have taken objective Edward. Yeah. We have taken objective Duff. I will be dead. Yeah. Hello, I want to do that. I'm going to have to have it. Yeah.
går mot den där. Samme kaster, opplaget. Og det? Og pistol. Stav. Det er jo der jeg hadde mest da. Ja, det er det. Er det noe? Vi må bare avansere. Hvorfor har du det da? Nix, du slenger ditt avbått. Hier, ich hab ein bisschen Munition übrig. Ich denke, der Reiner. Nå, bak. Au! Au, Hagelbein! Helvet! Kan du se? We are losing objective Charlie. Jeg så ikke jævlig som plutselig stod fremfor meg. Nei, det er som er det. Bang, så er det rett i trynet på. Står der som en idiot. Hva til med munition? Kjemper da. Hvor i helvete? Hva faen? Har de tatt alle folkene her? Ja, du skal ikke måtte litt en gang. Munition! Helvete! Jeg blir bare bomba og lager møllgjøter. Satan, hvor helvete kommer det på? Rå folk der borte. Hvor litt kjøp for deg! Masse folk kommer i toget på høyre siden av bua. Har noen munition bestilt? Ikke lenger. Thank you. Ok, nå blir det. Vi kjører antitank. Da får du ha klart. Stopp. Åh, det er det for noe! Reload! Trykk på den jeg forpulte! Gassmasken! Det her gjør det hele helvetes tida! Jesus! Hvor det spiller rundt oss her! Vent da faen, hvor mange ganger jeg døde bare på grunn av driten der? Ah. Ta de det! Åh, det er tre bakom, tre bakom! En sønn peter på deg inn, takk! Ja. Ja.
Måste ha ammo. Ja, tack. Fresh munition. Ja, ja. Och så står de ju där bara och väntar på oss. Yes. Här, pressa munition! Det är gött. Vi har alla vingar på insidan. Nej, det har ingenting. Har du pratat med dig? Ingenting. Jag tror bara att du Jag vet inte om man har fast i det ting där. Jag kan inte skapa det till det här. Jag har sett fast, jag kommer mig in i dig. Kan vi köra jävlar tillsammans? Jag har munition för dig! Helvetes gassmaske her, vel? Hvor er det skjævlig? Hjelv han ikke om! Herregud! Jeg skal ta ned her knappen, så... Skulle du dumt, da? Skjævlig den gassmasken opp? Ja, jeg skal gjøre det alt for mye. Jeg får trykke den hele tiden. Ja, og så er jeg bestående i stresset situasjoner. Yes, munition! Munition för dig! Nu kom till mig hjemme ammo. Det är inte svårt allt. Jag kan ju spåna dem ammo. Rädda. Jag kan komma. Familia. Nej, ja. Munition, got two! Nej, vet du, tak! Kom, kom! Det här var väldigt hektiskt. Fiten! Ja. Han brukar vara högt uppe där. Och Nilsen, skåd, skåd. Mm-hmm. Ja, jag är faktiskt 29. 21, eller? Satan, vad du spelar. Ja, det är 22. Nej, 21.